Vi får overveie om folket skal få en 10 minutter midt i. Vi får se. Vel, for takke på invitasjonen, og jeg synes det et veldig interessant emne jeg har fått. Kirkehistorie blir det vel egentlig ikke så mye av, men det det blir jo kirkehistoriens betydning for den norske staten, den norske politikken, det norske politiske systemet. Og det jo ofte slik at kirkehistorikere sysler med kirkehistorikere, og statsvitere sysler med statsvitenskap. Men jeg har jo blitt mer og mer fascinert av sammenhengen mellom de to fenomenene. Hvordan blir en moderne politisk samfunn til? Rent historisk så er det tre milepæler som gjør seg gjeldende. For det første må du ha definert et territorium. Det må altså finnes et sted som heter Norge, som på en eller annen måte definert geografisk. For det andre så må du gjennomgå en byråkratiseringsprosess, det vil si at politikken må bli mindre avhengig av et dynasti eller en kongelig blodslinje, og mer avhengig av byråkrater som styrer landet, uansett kongen eller fyrstens evner og anlegg. Dette at du får et skikt av byråkrater som vedlikeholder statens tarv. Og det tredje elementet i utviklingen av et moderne samfunn jo utviklingen av et demokrati, som igjen hviler på utviklingen av et sivilsamfunn, altså et samfunn av frivillige organisasjoner, og i og for seg politiske partier også, som tross alt når alt kommer til alt, bare en av mange typer frivillige organisasjoner innenfor et sivilsamfunn. Denne prosessen kan vi kalle demokratisering. Så vi har altså det vi kan kalle statsdannelse, territorialisering, vi har byråkratisering, og vi har demokratisering, som milepæler av hvordan samfunnet har blitt sånn som det har blitt. Min grunntese her jo at kirken og kristendommen spiller en sentral rolle i alle disse tre prosessene. Og jeg skal prøve å begrunne det prosess for prosess. Gjennom historien så har det ikke bare vært ert Norge. Det har vært mange Norger, og i tillegg har det vært veldig mange alternative Norger. En av de grunnleggende forvirringene om det norske territorium, det finner vi jo også blant historikere, som blir grundig forvirret. Når historikeren Kåre Lunden irettesetter Snorre og sier det at det var ikke Harald Hårfagre som samlet Norge til et rike, fordi at han hadde jo hverken Hedmark eller Oppland eller Inntrøndelag med, og derfor var jo helt feil av Snorre når han påstår at Harald Hårfagre samlet Norge til et rike. Nei, sier Kåre Lunden, det var kongen av Sverreætten på 1200-tallet som samlet Norge til et rike. Så jo dette ganske absurd, fordi at i Viken, og Viken i vikingtiden, det bestod jo da av Oslofjordområdet, pluss den delen som passer som et pustespill inn i Oslofjorden, nemlig Jylland og Sjælland og Fyn, og den sørlige delen av Sverige. Det var Viken, og der bodde vikingene. Og når vikingene reiste rundt i verden, så reiste de enten i Austerveg til Konstantinopel, eller i Vesterveg til å herje England og Frankrike, eller i Norderveg for å bytte til seg sobelskinn fra samenes forfedre ved Kvitsjøen. Så når Harald Hårfagre samlet Norge til et rike, så var det en handelsvei han samlet til et rike, utenfor vikinglandet, utenfor vikingenes område. Og det var jo så rart, en høvding i Vestfold som forelsket seg i en jente i Sogn, hadde jo da behov for å besøke kjæresten sin, og da ville han ikke bli brandskattet av en masse småfyrster langs kysten, så da slo han dem med hodet i noe hardt ved slaget ved Hafrsfjord, og samlet da den sørlige del av handelsveien Nordveger til et rike. Så Snorre har jo selvfølgelig fullstendig rett, og Kåre Lunden tar feil. Men ser vi da hvem det var som skapte dette Norge, på dette territoriet Norge, så var det faktisk ikke kongemakten som gjorde det i det hele tatt. Det var kirken. Og det gjorde kirken midt i den verste oppløsningstiden for kongemakten vi kjenner i Norges historien, nemlig på 1100-tallet. Når ynglingeætten gikk ned i et hav av blod i en borgerkrig som varte i 100 år,
mellom alle disse forskjellige kongsemnene på 1100-tallet. Det er akkurat i dette politiske kaoset at det er kirken som definerer det norske territoriet. Men la oss rulle litt tilbake og se på hva var det for noen visjoner som har sammenheng mellom territorialiseringen av Skandinavia og kirken. Vel, det eldste erkebispesetet i Norden var jo det som kom i Lund. Og nå må vi jo være klar over at Lund i tidlig middelalder var jo ikke en universitetsby i Sverige. Lund var hovedstaden i den viktigste provinsen i Danmark, nemlig Skåne og Blekinge, som jo var del av Danmark. Og man valgte da å legge erkebispedømmet så langt vekk fra det politiske sentrum som mulig. Og det politiske sentrum den gangen var ikke i København, men det var i Hedeby, som lå på Jylland, på det stedet der Jylland er på det smaleste, altså i nærheten av Esbjerg. Midt oppå der lå liksom Hedeby. Og der, altså nær den tyske grensen, vil vi si, det tyske språkområdet, der kom jo det da misjonærer fra Tyskland og brakte kristendommen til Harald Blåtanns hoff i Hedeby. Og Harald lot seg døpe, og ble jo da den første kongen som lot seg døpe. Denne her plasseringen av Hedeby var ikke tilfeldig. Vikingskipene de hatet å kjøre på vestsiden av Jylland, på grunn av de lange sandbankene som var livsfarlige for vikingskipene. Så de foretrok å reise øst for Jylland når de skulle til kontinentet. Og så slepte de skipene over Jylland på det smaleste. Og selv om Jylland er ganske flatt, så er det likevel litt, en liten høyde, og det er litt tungt å slepe på båt med tømmerstokker. Så når de kom på toppen, så var disse mannskapene ganske trøtte. Og da var det noen som fant på at det kunne være greit å etablere noen, et hyggelig sted der folk kunne hvile ut litt. Og samtidig bygget de palisader og hadde sterke menn der. Så de brandskattet disse gutta som drev på å slepe på båt. De hadde friske og uthvilte soldater, og de som slepte på båt, de var trøtte. Og hvis ikke de betalte skatt til Hedebykongen, så fikk de ikke lov å komme videre for å sitte på den måten. Dermed ble det danske kongedømmet et såkalt skattekongedømme, og fikk altså en fast plassering på et sted der de kunne brandskatte de andre vikingene, som altså drev på å slepe båt over Eide ved Jylland. Og det var dette skattekongedømmet som da ble ganske sentralisert, og Danmark har jo vært det mest sentraliserte av de nordiske landene etterpå, og Harald Blåtann lot seg da kristne fra Tyskland. Og erkebispesetet, som etter hvert ble det, da det ble dansk kirkeprovins 100 år etterpå, så kom det erkebispesetet til å ligge i Lund. Harald Blåtanns sønn, Svein Tjugeskjegg, og det har arkeologene funnet bare de siste 20 årene. De har funnet noen gigantiske ringfort opp gjennom hele Jylland. Altså fort som forteller om en gigantisk hærsamling. Mye mer større hærsamling enn det som man trengte på de tradisjonelle etterfeidene som fant sted på det tidspunktet. Altså ringfort som tyder på en mobilisering av en hær som nærmest er bygget opp som en romersk legion. Som man da brukte som sitt invasjonshær, når han da valgte å invadere den sydlige delen av England. Det som i dag er Norfolk og Suffolk og Essex, altså området nordøst for London, det ble jo da erobret av Svein Tjugeskjegg med danske vikinger. Til fortrengsel fra de engelske småkongene som hadde vært der før. De etablerte da et landskap, et såkalt lovområde, altså der er en bestemt lov, etter danskenes lov i alt, Danelagen, Danelaw, som det heter på engelsk, som det blir kalt. Og derfra så stoppet de ekspansjonen og levde av å kreve Danegjeld av de engelske småkongene. Altså en skatt for ikke å herje landet deres. Og for å ikke herje landet deres, så tok de Danegjeld. Men dette var jo altså da danske vikinger som var kristne, og som var blitt kristnet fra Tyskland, som møtte angelsaksiske kongedømmer, som hadde sin egen kristne tradisjon. Så det var kristne mot kristne. Kristne vikinger mot kristne engelskmenn. Når da Svein Tjugeskjegg sønn Knut
kom til makten i 1014, så fant engelskmennene ut at «if you can't beat them, join them». Så de valgte han like godt til konge av England. Så Knut den Mektige ble konge av England, samtidig som han var konge av Danmark. Og danskene fikk jo da visjonen om at her kunne man lage en Nordsjø-stormakt. Men i denne stormakten så inngikk også Norge. Knut den Mektige kalte seg også konge av Norge. Og en av de mektigste stormennene i Norge, som var utenfor Harald Hårfagres rike, for det lå nord for det området som Harald Hårfagre hadde erobret, det var Ladejarl. Og Jarl på Lade i Trøndelag, han erklærte seg som vassal under Knut den Mektige. Derfor ser vi at Snorres kongesaga, når vi omtaler de tidlige kongene, så kalles ynglingeettens konger, de kalles konger. Men når Ladejarlene har makten, så kaller de seg bare Jarl, de kaller seg ikke konge. Og det er jo fordi at når de kaller seg Jarl, så er det fordi at de var Jarl under Knut den Mektige. Så når Ladejarl styrte Norge, så var det Knut den Mektige som styrte Norge. Men så hadde det seg da slik at etter Harald Hårfagre, og spesielt han, den som kom etter Erik Blodøks, Håkon den Gode, så hadde jo han vært gissel hos en angelsaksisk konge, kong Adelstan av Northumbria. Og som gissel der, det var nemlig en internasjonal avtale som var gjort mellom da Vestlandet, eller Nordveger, som vel var en vestlandsstat, og Northumbria, som var en nordengelsk stat. Og når de hadde en internasjonal fredsavtale den gangen, så var det vanlig at man byttet gissler. At kongssønnen har byttet hopp, og forståelsen var at hvis avtalen ble brutt, så skulle man drepe den kongssønnen som da befant seg på feil side. Og Håkon Adelsteins fostre, som han ble hett, han ble jo da plassert ved hoffet til kong Adelstan, og fikk da en prinseoppdragelse ved et kristent engelsk hoff. Og dermed ble jo Håkon den Gode, fikk en kristen oppdragelse og ble døpt. Og kom til Norge som døpt kristen, og landet på Mostar på Bømlo, der han tok initiativet til å bygge den første steinkirken. Dette her førte jo til at de prestene han hadde med seg, det var angelsaksiske prester, det var engelske prester. Det var altså ikke tyske prester som hadde tatt inn, kommet inn til Danmark, men det var engelske prester, altså de danske vikingenes fiender, som da kom til å kristne Norge. Så vet vi jo at det gikk jo bra med kristningsforsøket til Håkon inntil han møtte trønderne, og Ivar fra Medalhus reiste seg på tinget, på Frostating, og sa at «Vel, vi skal hylle deg som konge, men da må du blote». Og så valgte han å blote. Olav Tryggvason var jo det neste som forsøkte seg, og greide vel etter hvert faktisk å kristne trønderne. Det er ikke for ingenting at hans statue står midt i Trondheim, og han fikk da en biskop i Nidaros. Biskopene den gangen som Olav Tryggvason satt inn, de var stedegne biskoper. Når du var biskop av Nidaros, så betydde det at du var sjefspresten i Trondheim by. Altså du var sjefspresten i byen Nidaros. Og bispesverdigheten var knyttet til byen og ikke omlandet. Men trønderne ble jo da kristnet av Olav Tryggvason. Ikke av Olav Haraldsson eller den hellige, men av Olav Tryggvason. Men han greide jo ikke å få fatt i de ville opplendingene og hedmarkingene og andre som nå fortsatte å være hedninger. Så riksforsøket var ikke gjennomført. Derfor var det jo slik at året etter at Knut den Mektige var blitt konge av England og Danmark og Norge, så var det en norsk viking som hadde gått i tjeneste for Knut den Mektige. Olav Haraldsson fra Ringerike, som da kom over til Norge i 1015 og gjorde krav på den norske tronen. Det passet jo Knut den Mektige meget dårlig. Han ønsket jo ikke at det skulle oppstå å være noen norsk konge. Han var jo meget fornøyd med at Ladejarlene styrte Norge på hans vegne, som vassaller. Det å få en egen konge av ynglingeetten i Norge passet jo Knut den Mektige veldig dårlig. Nå hadde jo Olav Haraldsson stått seg opp i Knut den Mektiges tjeneste. Han hadde blant annet herjet London
for å tvinge folk I London å betale deingjeld til Svein Tugenskjegg. Den berømte barnesangen I England, London Bridge is falling down, falling down, falling down. Det var jo Olav den Hellige da, som rev ned den broen, for å si det slik. Og brente London. Så han hadde jo vært gode venner med Knut den Mektige, men I det øyeblikket han, året etter Knut den Mektige kronet til kongen av England, så kommer altså Olav Haraldsson og gjør krav på å være konge av Norge, av Nordvegar. Og dette passer jo Knut den Mektige veldig dårlig. Så han konspirerer jo da med Ladejarl og med interesser I Viken og I Trøndelag mot denne her krav om Vestlandskongen og disse ringerike og romerike, altså romerike og ringerike, som var liksom flatbygda på Østlandet. Der hadde også Olav Haraldsson et tak, fordi at han var tross alt var oppvokst på Hønefoss, var oppvokst på Ringerike og hadde tak på de bygdene. Men fjordene på begge sider, Vestfold og Østfold og Bohuslen, som på det tidspunktet også var norsk land, de var jo da helt på parti med Knut den Mektige. Så Olav Haraldsson han reiste rundt og kristnet folk på relativt uortodoxe metoder. Man kan ikke kalle det mildt. Man kan jo si han innførte kristendommen, men han innførte også torturredskapene i Norge. Han ble jo ikke direkte populær når han herjet opp gjennom Dalum og tval Dalagullbrauban og rekke andre til å ta den nye troen på Kvitekrist. Men Trøndelag som sagt var jo allerede kristnet. Dette her, politikken førte jo da til at den mektige kongen, Knut den Mektige, som satt bort I England, men som da gjorde krav på både Danmark og Norge, han ville jo ikke finne seg I at denne her tullingen holdt på å etablere seg. Og enda verre ble det jo da, når kong Olav hadde konsolidert Norge. Han hadde altså greid å herje seg opp gjennom Østerdal og Gudbrandsdal og Valdres, og greie å forbinde Ringerike med Trøndelag på innlandssiden. Slik at Olav den Hellige på en måte greide jo på en måte å gå med kors og sverde gjennom innlandet og kristne det også. I hvert fall nok til at han tvang høvdingene til å si at de var kristne I det minste. Men på bryggen I Bergen har vi funnet en liten runepinn fra denne tiden. Og der sitter din kar og risser runer. Vi har jo oppdaget også at på denne tiden, I vikingtiden, så var jo det faktisk slik at folk var ikke analfabeter. Ganske vanlige folk kunne risse runer på trepinner, og disse trepinner vi funnet I sanden på bryggen I Bergen. Og da din kar som skriver til Kvitekrist. Kvitekrist, gjør min forlovede Svanhild frisk. Hun ligger på sotteseng I Stavanger, skriver han. Det står det på runepinnen. Og så snur du pinnen, og så står det, og hvis du kan hjelpe Odin, så gjør det du også. Fyren var vel åpenbart desperat, han var forelsket I jenta. Det var en menneske som taler til oss her, altså. Men I alle fall, dette på en måte tidsånden som vi her snakker om. Og vi har denne kampen mellom den engelske og den tyske innflytelsen innenfor kirken. Men de prestene som Olav Tryggvason har tatt med seg, og som nå etablert allerede med biskop I Nidaros, biskop I Bjørgvin, det finnes da biskopper I Norge på det tidspunktet Olav Haraldsson kommer. Det finnes en organisert kirke I de eldste kristnete områdene langs Nordvegar og I Nidaros. Slik at det jo innlander han kristner. Men når han nå har lykkes I dette, så finner han ut at angrep det beste forsvar. Så Olav den Hellige, mannen som kristnet Norge, han allierer seg med svenske stormenn. Og de svenske stormennene på den tiden, kristendommen nemlig enda ikke kommet til Sverige. Svenskene hedninger. Så en blandet hær av svenske hedninger og norske kristmenn, de reiser sørover, og I 1026 finnes det avgjørende slag I sted for Norges fremtid. Og det ikke slaget på Stiklestad. Slaget på Stiklestad bare en pinlig reprise. Det slaget ved Helgåen I Skåne I 1026. Der invaderer
kong Olav av Norge med en haug med svenske hedninger, det kristne danske Skåne. Så han står altså i spissen for en hedninge her for å invadere det danske Skåne, og Knut den mektiges vassal, Jarl der nede, møter han da i slaget ved Helgåen, og de danske styrkene, de grisebanker de norske og den svenske herren. Så mye at de må ligge på flukt, og hele den norske herren i Sør-Norge er vekke. Så når to år etterpå Knut den mektige i et hevntokt utruster en viking, en skipsherr, og seiler opp Oslofjorden i 1028, så må bare Olav ligge på flukt. Han seiler inn Oslofjorden uten å møte militær oppstand, og for å ydmyke kong Olav, så innsetter han Frill sin Alfilda som regent over Viken, og hennes sønn Svein. Mens Ladejarl øyeblikkelig gjenopptar sin vassal-ed til Knut den mektige, og sier at nå jeg din mann. Så alt fra Oslofjorden gjennom Dalene opp til Trøndelag, altså det Olav har kristnet, det havner da i hendene på Knut den mektige. Olav må flykte fra landet og reiser bort til Gardarike, altså til Novgorod, og der det bor svenske vikinger som han er i takt med, og reiser en hær der og kommer tilbake til Stiklestad med den kristne hæren. Ja, kristne hæren. Stopp litt. Gardarike var ikke blitt kristnet. I Novgorod trodde de på Tor Odin der. Så det Olav gjorde var at han kom med en hedensk leiehær til Trøndelag. Og der møtte han en gjeng med folk som var lojal mot Ladejarl, altså en norsk heimevernsherr, som bestod av kristne bøndere. Så det var Kalv Arvidsson og Tore Hund som var kristne, men kong Olav var jo selv kristen, men hans soldater var hedninger. Så det var en hedningeherr fra Russland som angrep en norsk kristen herr. Og den kristne herren vant faktisk på Stiklestad, med det forholdet at Olav den Hellige ble drept. Men Olav hadde en fantastisk rekord da. For andre gang hadde han da rekruttert hedninger til for å fremme sine egne ambisjoner. Og han tapte jo. Men så skjer jo dette at biskopen i Nidaros, han ser muligheten når Olavs lik i vannære blir begravet i sand ved Nidelven, så sørger han for at dette liket blir gravet opp igjen, og med en tjukk mur av munker og prester rundt som ingen kan se, så roper man høyt et mirakel, hår og skjegg har vokst og så videre. Han er hellig, og så erklærer man som Rex Perpetuum Norvegie. Men det som også skjer i samme øyeblikk som Olav den Hellige blir erklært hellig av biskopen av Nidaros, det er at biskopen av Nidaros plutselig gjør krav på at han er biskop for alle trøndere. Da oppstår Nidaros bispedømme. Nemlig at det er ikke bare, han er ikke bare sjefsprest i byen, han er sjefsprest for hele Trøndelag. Han erklærer seg da som sjefsprest for hele Trøndelag. Og dette betyr jo da at helligerklæringen av Olav er jo da et bud fra kirken om verdslig makt. Og kirken tar jo da denne verdslige makten. Så går jo det sin skjeve gang. Ynglingeætten fortsetter jo. Og problemet med ynglingeætten er jo det at det er jo arvefølgen. Det er ikke som i jødedommen at arvefølgen går gjennom morsleddet. Men vikingene hadde jo et relativt enkelt syn på det. De lot jo arvefølgen gå gjennom farsleddet. Det betyr for å påstå at du var del av en kongelig linje, så var det nok å påstå at du var sønn av en far som var kongelig. Og da er jo det veldig avhengig av at mor kan bevitne at det er tilfellet. Det er mye tryggere med arvefølge gjennom livmoren. Og det er jo dette som bryter sammen da på 1100-tallet. Og på 1100-tallet så fortsetter man det man kaller genitur. Nemlig det at det er farsamme. Det betyr at hvem som helst som kommer frem til et ting og sier «Jeg er sønn av, jeg er Sigurd Slembe», jeg er sønn av Håkon Herdebrei, så kan du altså da bli hyllet av ting. Og så hyllet Gulating i noen, og Frostating i noen, og Eidsiverting i noen. Og så fikk du etter Olav den Hellige en tilstand av nærmest kontinuerlig borgerkrig mellom forskjellige kongsemner, som hevdet seg da å være i arvefølgen. Kirken hadde jo orden på dette.
For de hadde jo utviklet, støttet jo over hele Europa, noe som et primogenitur. For å skape stabile kristne kongedømmer, så laget de en regel om at det var kongens eldste sønn som skulle få kongeverdigheten. Og ikke bare det, eldste sønn i et lovformelig kristent ekteskap. Og du skulle bare ha én dronning. Men vikingenes tradisjon var jo at det spilte jo ingen rolle om det var at sønnen var med en ekte min hustru, eller med en frille. Det spilte jo overhovedet ingen rolle. Bare man kunne hevde at man var sønn av en konge, så spilte det ingen rolle om moren var frille eller slave eller hustru. Det spilte ingen rolle i vikingtradisjonen. Men i kirken så var det lovformelig gift, og eldste sønn av dronningen som var lovformelig gift med kongen. Dette pushet kirken i alle europeiske land, altså prinsippet om primogenitur. Men kirkens makt i Norge var ikke så stor da at de var i stand til å gjøre dette i Norge. De fikk ikke innført primogenituren som en forutsetning for at du kan få et stabilt kongedømme som kan gjøre krav på territorium. I stedet for fikk du et hodgepodge av forskjellige interesser som blandet seg inn i en borgerkrig som varte i 100 år. Men det er nettopp i denne kaotiske borgerkrigssituasjonen at Norge blir til som territorium. Og det skjer da i 1170, altså midt under borgerkrigene. Da ankommer det en brittisk kardinal til Nidaros, som heter Nicholas Breakspear. Og Nicholas Breakspear, han er utsendt av paven i Roma, og har fått beskjed om at han skal vurdere hvor kristne nordmenn og svenskene er, for å vurdere om de er kristne nok til å bli egen kirkeprovins. Så han oppholder seg i Nidaros, og så reiser han videre til Uppsala etterpå, for å vurdere om svenskene er verdige å være kirkeprovins. Og han skriver så sin rapport, som han sender til Roma, som går ut på at nordmennene er moden nok til at Nidaros kan bli egen kirkeprovins. Det vil si at biskopen av Nidaros kan ta titel av erkebiskop, og Norge blir en egen kirkeprovins. Og det er da stort sett det territoriet vi har, pluss vår huslen, og pluss alle Vesterhavsøyene. Island og Grønland og Orknøyene og Shetland og alt dette her, ikke sant? Færøyene. Det ble da en del av den norske kirkeprovinsen. Og erkebiskopen har sete i Nidaros. Det går an i for. Mens i sin innstilling til paven skriver Breakspear at han mener jo for så vidt at Sverige ikke er modent nok enda, så svenskene får avslag på egen kirkeprovins. De blir fremdeles underlagt Lund. Dermed er jo det på en måte dette engelske presteskapet, dette angelsaksisk inspirerte presteskapet, som både Håkon den Gode, Olav Tryggvason og Olav den Hellige har hatt med seg over fra England. Det er det engelske presteskapet som på en måte får sin egen kirkeprovins i Norge. Og denne kirkeprovinsen, den ble jo virkelig befestiget, fordi at Breakspear forlater Skandinavia og reiser til Roma for å avlegge rapport. Når han kommer frem til Roma, så dør paven. Og hvem blir valgt til ny pave? Jo, Nicholas Breakspear. Han blir ny pave under navnet Hadrian. Og som pave så gjennomfører han jo sin egen innstilling. Så han altså skriver en innstilling, blir sagt i våre dager, og som pave så gjennomfører han det. Og dermed ble jo erkebiskopen i bispedømmet i Nidaros vedtatt av kirken med stor fanfare, og pavedømmet støtter fullt ut den territorielle definisjonen som han selv, som kardinal, har foreslått. Og dette er det jo som det gjør at hele Europa anerkjenner at Norge nå ikke lenger bare er navnet på en sjøvei, men det blir navnet på territorium. Og dette skjer midt mens kongedømmet er på sitt svakeste, når kongsemnene ligger i krig med hverandre opp til fem konger samtidig. Nå kan man huske at det er flere konger som er drept i Øvregaten i Bergen enn i Tower of London. Dette forteller litt om tilstandene. I alle fall så er det neste trinnet av kirkemaktens betydning for konsolideringen. Det er jo da når din stormann er i Etne, heter Erling Skakke, som da har fått nok av borgerkrigen.
og som da har samlet seg i makt og har et godt forhold til kirken, og finner ut at nå skal, må vi sørge for dette. Han har en sønn, men Erling Skakke er jo ikke kongelig, men hans kone har en kongelig far. Så han vil da at hans sønn Magnus skal bli konge. Men Magnus er jo bare kongelig gjennom morsleddet, og altså ikke i strid med loven. Så det er ikke noe ting som vil hylle han som konge. At det er sønn av en kongelig kvinne er helt irrelevant. Poenget er at det skal være sønn av en kongelig far i den norske regelen. Så Erling Skakke klarer jo ikke å få noe ting til å hylle sin sønn Magnus. Da er det å reise til Nidaros og få hjelp av erkebiskopen. Og så får han kronet og salvet sin sønn til konge av Norge. Så det er denne fyren med tvilsomt krav på kronen som kirken nå gir kravet. I stedet for å la seg hylle på tinget, så får du den første norske kronen som er kronet av erkebiskopen. Og da er det kirken som har kronet og salvet denne her frillesønnen, som de foraktelig kalte hans motstandere. Og da danner det seg et parti av stormenn som skal beskytte dette tvilsomme kravet etter loven. Og det er jo det som senere blir det politiske partiet Baglandet, som da blir kirkepartiet. Men det de ikke regner med er jo at man har en mann med minst like tvilsomt krav til kongen, en prest fra Færøyene, som heter Sverre, som da gjør krav på at han er sønn av kongen, det vil si moren hans påstår at hun har vært sammen med en konge i Bergen en gang, men den er oppvokst på Færøyene, har bodd på RP på Bispegården på Færøyene, og har lært latin, er den første norske kongen som kan latin. Hun kjenner godt til internett og har lest Cæsars Gallakrigen, kjenner til den klassiske litteraturen, er velbevandret. Og ikke bare det, som Gro Harlem Brundtland en gang sa om sine politiske motstandere, som prest så kjente han lusa på gangen. Han visste hva de norske kirkelederne tenkte, for han var jo selv prest. Så Sverre prest kom til Norge, og han gjorde ikke feil med å snakke om moren sin. Han sa at han var kongssønn, og så lot han seg hylle på tinget. På Eidsivertinget, etter at han hadde overtatt denne røverflokken som hadde tapt det første slaget på Re her i Vestfold, så tok etter at Øystein Møyla var blitt drept, så nærmest kidnappet de Sverre prest og hyller han Birkebeinerne som kongsemne. Så han bruker altså som prest, bruker han den hedenske legitimiteten mot Erling Skakke og kong Magnus, som bruker den kirkelige autoriteten. Og så vinner han jo da, dette er den siste delen av borgerkrigen, med Birkebeinerne mot Baglandet, ikke sant? Og Sverre vinner. Og han holder jo da en stor tale i Bergen mot biskoppene, der han skjeller ut og sier at nei, nå skal vi ha én konge, og kongemakten skal styre over kirkemakten. Og det fører jo selvfølgelig til at paven erklærer Norge interdikt og bannlyser Sverre personlig. Den norske kirkeprovinsen blir erklært utenfor kirken, av kirken. Men det å bli utenfor er jo også en styrke av territoriet. Men det spiller jo ingen rolle, et Sverre greie får jo stadige opprør fra Baglandet, og dør jo da her på fjellet ved Tønsberg, mens han beleirer Baglandets festning i Tønsberg. Men hans sønn, Håkon Sverresson, og enda mer hans sønnesønn, Håkon Håkonsson, de søker jo da legitimitet. Det blir viktig for disse kongene av Sverretten å få legitimitet og få Norge ut av interdikt. Så når Håkon Håkonsson skal overta tronen, så sender paven en kardinal som kroner Håkon Håkonsson i Bergen. Og da blir den første kongen av Sverretten kronet etter det samme ritualet som denne tvilsomme kong Magnus har fått før. Og siden den gang blir alle norske kroner konger kronet av kirken. Og kirken, det da Sverretten gir, det er at de gir kirken primogenitur. Altså fra da av er det slik at det er den eldste sønn av en lovlig gift dronning som skal være tronfølger. Og det gjør jo at Norge får et stabilt middelalderkongedømme og bygger seg opp som en stormakt i Europa på et tidspunkt frem til Svartedauden kommer og setter en bom for det hele. Dette her er jo et eksempel på at fra Håkon Håkonsson av så går kirken og staten i kompaniskap. Og du får altså en klassisk
middelalderstat med en allianse mellom krone og Alta. Men det er altså ikke før vi kommer langt ut på 1200-tallet, altså etter 1240, at Norge er både en samlet kirkeprovins og et samlet kongedømme som går hånd i hånd om det som heter interesser. Men det morsomme i denne situasjonen er jo at dette er et veldig mektig rike. Danskene har jo mistet England. England er blitt samlet på ett rike. Men Skottland er et selvstendig kongedømme. England er et selvstendig kongedømme. Norge på dette tidspunktet er mektigere enn England. Og da har jo du Audun Hugleiksson, som er den første norske diplomaten som oppstår i denne situasjonen. Og når man ser hva han driver på med, så driver han på å forhandle med kongen av Frankrike og forhandle med kongen av Skottland om å lage en nordeuropeisk allianse mot England. Og han lover blant annet franske kongen en leidangsflåte på 200 skib for å erobre territorium i Middelhavet. Og han skaffer da en skotsk prinsesse som skal gifte seg med kongens sønn, og slik at Norge og Skottland skal kunne slå sammen til ett rike. Så det er store planer om hvordan man skal erobre Europa. Altså, riktig nok ble Hugleiksson hengt i Bergen etter at kongen dør, og den nye kongen han har andre visjoner. Svartedauden er kort. Og det fører jo da til at den svenske kongeætten dør ut, og den norske kongen overtar Sverige. Og på Akershus sitter det en liten prinsesse og fryser, med sin lille sønn, en dansk prinsesse og fryser, med sin lille sønn Olaf. Fordi at faren, Håkon den 6. Magnusson, han er jo hele tiden borte i Sverige og konsoliderer sitt svenske krav på den svenske kronen. Og der sitter Margrethe og fryser på Akershus med Olaf, sin lille sønn. Hun er dronning, er gift med denne fyren som hun knapt nok ser. Men så oppdager hun jo da at den danske kongeætten dør ut, og at hennes sønn har krav på den danske tronen. Og denne prinsessen heter Margrethe. Problemet er at hun er kvinne, så hun kan jo ikke på noen som helst måte gjøre krav på tronen. Men hun kaller seg husfrue. Gode husfrue. Og så får hun sin sønn Olav pro forma valgt av riksråden i alle tre land til konge. Og under Margrethe, da styrer hun bak kulissene. Olav dør før han blir skikkelig voksen. Da finner hun en eller annen stakkars tysk prins. Heter fra Pommern, Erik av Pommern, og setter han inn. Og han dør på mystisk vis før han fyller 15 år og kan overta kronen. Da er plutselig syk. Og så finner hun Kristoffer av Bayern, en annen stakkars tysk baby som bringes til Norge. Og på den måten så skaper jo dronning Margrethe, eller den store husfruen Margrethe, Kalmarunionen. Dette Kalmarunionen er jo en integrasjon, en kongelig integrasjon, men dette understreker igjen betydningen av kirkens makt. For det som ikke blir forenet er erpebispe i kirkeprovinsene Nidaros, Uppsala og Lund. Den danske, svenske og norske kirkeprovinsen var ikke forenet, mens kongedømmet forenet i altså over 100 år, så er Norden eller Skandinavia ett rike. Og da vender jo interessen seg mot Norden og vekk fra stormaktsambisjonene til Hugleiksson. Men fordi at du har tre kirkeprovinser, så har du også tre riksråd. Så kongene må velges av alle tre riksrådene, både av det norske, svenske og danske. Og dermed kommer man i utakt. At det av og til skjer at det svenske riksrådet har oppnemt en annen konge enn den som er, så du har Karl Knutsson Bonde, for eksempel, den norske Karl den Første, som er en svensk opprører som uheldigvis ble kronet av erkebiskopen i Nidaros ved en arbeidsulykke. I det hele tatt, det er veldig mye som foregår innenfor denne Kalmarunionen, men den ble aldri skikkelig integrert, fordi at den katolske kirken ikke lager en skandinavisk kirkeprovins. De tre kirkeprovinsene består. Og dette er jo da årsaken til det som da skjer i slutten av Kalmarunionen. Og da kommer vi over til den neste fasen, nemlig byråkratiseringen. Det norske territoriet overlever som territorium Kalmarunionen fordi at Norge er en egen kirkeprovins. Det er erkebispesetet som skaper den norske identiteten, og som gjør at stormennene, De
de som kommer sammen I det norske riksrådet, det stormenn som bor I den norske kirkeprovinsen. For det de som ansvarlig for kroningsseremonien av folk som hevder seg å være konger av Norge. Vel, på slutten av Kalmarunionen, den siste kongen av Kalmarunionen, det jo da Kristian den andre. Da har jo Danmark fått en nytt konge. Det vil si, den gamle danske kongefamilien død ut, og man har fått en ny kongefamilie, hertugen av Holstein. For I Oldenburg blitt Kristian den første. Og det har jo brakt Schleswig og Holstein inn I Skandinavia, selv om det tysktalende området. Og den danske Oldenburgerne, de hertuger av Schleswig og Holstein, og det deres arveland. Mens de valgt til konge av det danske riksrådet, så har de arvet Schleswig og Holstein, og behøver ikke velges der. Med andre ord, det danske riksrådet kan velge noen annet enn den Oldenburger som konge, men da mister de Schleswig og Holstein. Og dermed blir det slik at Oldenburgerne blir valgt. Og Kristian den andre, den jo da den tredje Oldenburgeren, som kommer til makten. Hans ulykke at han så glad I Norge, og han synes at København en liten filleby. Så han oppholder seg i Skandinavias største by på det tidspunktet, nemlig Bergen. Og I Bergen, der forelsker han seg I datteren til en torgkjæring, Sigbrit, som heter Dyveke, hun nederlender, eller friser, rettere sagt. Så han forelsker seg I Dyveke, han da kronprins og bor I Bergen, forelsker seg I Dyveke når kongen dør, og han reiser ned til København for å overta, bli kronet, så tar han med seg Sigbrit og Dyveke. Og hun ble jo da hans offisielle frille. Han gifter seg med en tysk prinsesse for en dronning, men det fantastiske som skjer jo da at Dyveke og dronningen blir bestevenninder. Og han lever lykkelig med to kvinner uten problemer, inntil da Dyveke plutselig dør, og kongen blir rasende og overbevist av en konspirasjon, og for å hevne seg på sine... på de militære som han tror står bak mordet på Dyveke, så setter han Sigbrit inn som kansler. Og Sigbrit ble da den første kvinnen som ble kansler av Danmark og Norge og Sverige. Og innfører faktisk en del interessante sosiale reformer. Men det klart at kong Kristian, han blitt valgt av det norske riksrådet, av det danske riksrådet, men det svenske riksrådet nøler. Det svenske riksrådet nøler. Og nå skjer det jo noe interessant I Tyskland. På dette tidspunktet det at Martin Luther slår opp sine teser på kirkedøren I Wittenberg. Og I Norden så kommer jo lutheranismen til Schleswig og Holstein. Schleswig og Holstein jo da et tysktalende område, og det et nordtysk område, og de nordtyske fyrstene jo stort sett de som opptar den nye troen. Nå jo hertugen av Holstein, også kong av Danmark. Og han ønsker jo ikke forlate den katolske tro. Så til Schleswig og Holstein kommer lutheranismen som en vekkelsesbevegelse I folket. Og masse av lavadelsfolken og andre blir lutheranere. Men fyrsten av Holstein, som altså også kong av Danmark, han vil ha hensyn til å bevare kongeriket samlet av hensyn til den mektige erkebiskopen I Nidaros og erkebiskopen I Uppsala. Fordi at han skal holde sammen tre kirkeprovinser, så tør han jo ikke gå over til protestantismen. Så dermed får du I Holstein, kommer lutheranismen inn som nærmest en vekkelsesbevegelse. Men her Holstein viktig, for det utgjør da en tredjedel av befolkningen I Danmark og Norge, faktisk de tysktalende I Schleswig og Holstein. Så det et veldig folketett og viktig område. Så Luthers lære kommer inn I Holstein, men stopper der. Samtidig så reiser en ung mann som skal vi si, assistent eller skriver for den katolske biskopen av Gotland, Olaus Petri. Han reiser ned til Tyskland, og der møter han Luther og Melanchthon. Og har lange samtaler med Luther og Melanchthon, og spesielt Melanchthon gjør et sterkt inntrykk på Olaus Petri. Olaus Petri reiser da tilbake til Gotland, og fortsetter som klerk for biskopen av Gotland. Vel,
Det svenske riksrådet har nølt med å velge Kristian til konge. Endelig kommer budet fra Stockholm at det svenske riksrådet er rede til å velge han som konge. Så han reiser til Stockholm for å la seg velge som konge av det svenske riksrådet, og inviterer da til en feiring ut av sitt kongevalg, 3 dager til ende. Og der innkaller han jo alle biskopene, de svenske biskopene og den svenske høyadelen til slottet i Stockholm, Kristian den annen. Og hører det med at han var en meget belest mann, Kristian den annen, og han var veldig preget av den italienske renessansen. Han hadde lest Machiavelli i sin bok Fyrsten, blant annet. Det er bare det, de hersketeknikkene som du drev på med i Italia, de var ikke så helt lure å bruke i Norden. Men han hadde lest Fyrsten av Machiavelli og var sånn utdannet statsviter. Han kom jo da til Stockholm, og de feiret med høyadel, og de feiret med biskoppene og det hele i 3 dager til ende. Og 4. dagen så ble portene på slottet stengt, og så sendte han inn landsknektene sine. Og så massakrerte han bispene og hele høyadel i Sverige. Han drepte hele riksrådet og hele bispekollegiet. Og brente liken i et stort bål i Stockholm. Blodbryllup i Stockholm kalles det for. Det var én fyr som var kommet for sent. Og det var Gustav Vasa. Og så var det en som var så lav byrd at det ikke så det nødvendig å drepe han. For det skulle jo bare ta de som hadde stemmerett i riksrådet. Var jo de som kunne... Olaus Petri, han hadde jo ikke stemmerett, han var jo bare en klerk som fulgte sin elskede biskop til riksrådet. Så han slapp unna fordi han var for lav byrd. Så han flyktet jo av gårde og opp i Dalarna. Og der møter han denne opprørsherren av dalkarler som Gustav Vasa har reist. Og han snakker med Gustav Vasa og forteller det at ja, okay, hvis du skal lykkes, så okay, vi er forbannet på Kristian Tyrann. For Kristian II ble da i Sverige kalt Kristian Tyrann. Og alle slektingene til disse adelsmennene, de er jo villige til å gå i opprør, og de slutter seg til Gustav Vasas her. Men så sier Olof Peter, nå har jeg snakket med en kaner i Tyskland, som heter Melanchthon og Luther, og de har en ny lære. Så hvis du kan virkelig få fart på dette opprøret, så kan det være ganske fornuftig å erklære det som en religionskamp. Så Gustav Vasa konverterer til lutheranismen, og det gjør Olaus Petri også, og så erklærer de det som en protestantisk hær. Og som protestantisk hær, så greier Gustav Vasa å få Sverige ut av Kalmarunionen. Og da blir Norge hengende igjen etter. Fordi at i Norge er kirkeprovinsen så viktig, at i Nidaros sitter Engelbrektsson og sier ikke tale om. Vi skal ikke ha noe opprør mot den gode tro. Så det at Gustav Vasa bruker lutheranismen som opprørsfane, det gjør jo da at du får ikke tilsvarende opprør i Norge. For Engelbrektsson holder fast ved at vi kan ikke slutte oss til et opprør mot danskene som gjør at vi forsaker den katolske tro. Og dette ser jo da Kristian Tyrann, som da har blitt avsatt av det danske riksrådet og har gått i eksil i Nederland. Der han er blitt fascinert av kalvinismen. Men han får jo da bud fra Engelbrektsson at Engelbrektsson planlegger at han ikke er så begeistret for ved avsettelsen av Kristian i Danmark, så valgte man hans onkel, som altså da også var hertug av Holstein, til konge. Og onkel, som hadde vært stedfortredende leder i Holstein, han var blitt lutheraner. For den stedfortredende oldenburgeren, han kunne trygt bli lutheraner, for han skulle jo ikke bli konge av Danmark anyway. Men når da Kristian Tyrann ble avsatt, og Fredrik den Første blir valgt til konge som hans etterfølger, så velger det danske riksrådet en lutheraner som konge. Og sånn er det Danmark blir luthersk i 1836. Og så kommer lutheranismen til Norge i 1837. Og det er jo en sammenheng med at Engelbrektsson skjønner jo ikke at Kristian utruster en liten leie her og okkuperer Oslo. Men han greier ikke å innta Akershus. Der sitter Fredriks mann. Og Engelbrektsson prøver å reise et opprør, men må flykte til Nederland, og han også, til slutt. Og så blir invasjonen til Kristian og Engelbrektsson opprør begge en fiasko. Og resultatet er jo da at i 1837 så blir også det norske riksrådet for grei beskjed om at vi nå har fått en statskirke, og at den lutherske troen blir et landets tro.
Vel, lutheranismen var et politisk virkemiddel for å legitimere vasernes opprør i Sverige. Og det skjedde jo nærmest en arbeidsulykke med at Kristian ble avsatt av det danske riksrådet fordi han hadde mistet Sverige. Og at en som ikke skulle bli konge, og som var blitt lutheraner for å holde taket på Holstein og Stesvik, ble konge. Så noen stor vekkelse var det jo ikke i folket. Dette var jo ren politikk. Men det morsomme var jo at i Danmark, når den lutherske tro ble innført, så var det bare tre biskopper som sa opp sin stilling fordi de ville forbli katolikker. De øvrige biskopene de fant ut at det var best å bare skifte titel til superintendent. Og samtlige prester gikk sømløst over. Prestegarden var gjevere enn troen for de fleste av dem. Og i Norge var det enda verre, for der gikk erkebiskop Engelbrektsson i eksil. Og det er jo sammenheng med at det ble slutt på pilgrimferden, og det var en betydelig inntekt for Nidaros. Men ingen av de andre norske biskopene gikk av. Og alle prestene ble sittende i seg nevnt sin embeter. Det gikk helt sømløst. Og ja, du må ikke bli en katolikk, vi er lutheranere. De som merket det var jo de stakkars munkene og nonnene. For de mistet jo jobben. De ble jo kastet ut. Men prestene, de gikk sømløst over. Det er rart det der med et kall, men det er jo liksom... Historisk sett har jo vår Herre en tendens til å kalle adskillig flere til embeter i Bærum enn i Kåfjord, altså. I alle fall er jo det interessant at det ikke var noen vekkelse. Så forble jo bøndene katolikker. Og den siste presten som ble slått ihjel av sin menighet, det skjedde i 1736, altså 200 år etter at reformasjonen formelt var innført i Norge, så ble presten i Tinn i Telemark slått ihjel av sin menighet, som hadde møtt opp på kirkebakken med diverse skarpe landbruksredskaper, og bokstavelig talt hugget han i fillebitter. Og da kom jo det en undersøkelseskommisjon. Og de spurte jo bondelederne om hvorfor de hadde drept presten. Og da svarte telemarkingene, han taler ille om den hellige jomfruen, sa de. Presten hadde nektet å gi Maria messe. Det var en tulling som hadde virkelig trodde han var lutheraner som hadde kommet til Tinn. Og som ikke hadde gjort som de andre prestene hadde gjort i 200 år. Og selvfølgelig fortsette med katolske ritualer for å ta hensyn til bøndene. På kirken i Voss er jo det en hemmelig gang bak prekestolen der presten kan flykte hvis han skulle komme i skade for å opptre for lite katolsk. Det interessante er at i Norge og Høylanden i Skottland i de to eneste områdene der protestantisme ble innført, ikke som en vekkelse, men med tvangsmakt. Og det bøndene merket, det var jo de danske futene som kom og ranet kirkesølv. Det er klart at gull og sølv i de katolske kirkene i Norge, ja, det var jo selvfølgelig avgudsdyrkeri, og man skulle ha rene, enkle trekors og hvitkalkete vegger og alt det der. Men det var jo ikke det som var troen. Det som var poenget var jo at kongen styrket sin økonomi i noe voldsomt med beslaget i kirkesølvet. Og i katolsk tid var jo disse bonde dyr- eller relikvieskriden og andre ting som vi hadde i kirken. Det var jo rituelle objekter. Men det var jo også den kommunale sparebanken. Hvis det skjedde en naturkatastrofe eller et eller annet virkelig galt skjedde med bygda, så kunne man jo alltid selge et relikvieskrin og så betale regningen og sørge for at bygda kom på fot igjen. Så når futene kom og tok, de tok altså og stjal sparebanken, når de fjernet disse her gullskrinene, og kongens økonomi ble jo enormt styrket for alt kirkegods. Og hele Sogn og Fjordane var jo leilendinger. De var jo da blitt avlaten, hadde gjort at folk hadde gitt penger til den katolske kirken, eller gitt land til den katolske kirken. Så de satt jo som en enorm landeier, og kongen ble jo da den største landeieren i Norge, og fikk da penger fra alle leilendingene. Så det var jo en voldsom styrking av den kongelige økonomien som skjedde. Og i tillegg
så ble jo prestene statsfunksjonærer. Prestene ble jo embetsmenn. Og det betydde jo at i de lutherske landene så fikk de en voldsom tilgang til et enormt personell som kunne skrive og lese latin. Og disse ble jo da kongens menn. Og etter hvert så fikk man jo da på universitetene i København og i Kiel, så ble jo det slik at man kalte de eksamene som studentene fikk, ble kalt for embedseksamene. Og det var jo da det to embedseksamener. Det var juridikum, og så var det teologikum. Og de som tok juridikum, de skulle bli sorenskrivere, og de som tok teologikum, de skulle bli prester. Og da ble det den Gud giver et embete, han giver han også forstand. Og dermed fikk du tilgang til to typer byråkrater. Og det er klart at det vi kaller byråkratiseringen, når adels makt forsvant, og du fikk en ny overklasse av folk som måtte gå gjennom et utdannelsessystem for å få status. Det betydde jo at det gamle standssamfunnet brøt litt sammen, fordi at du kunne bli stormann på grunnlag av bare å være flink. I denne tiden var jo det på 1600-tallet, etter at eneveldet var innført, så var det jo en lausunge fra Trondheim som het Petter Wessel, som viste seg å være veldig flink å drepe svensker. Og fordi han var veldig flink å drepe svensker, så endte han som baron von Tordenskjold. Men sånn var jo det at lovende folk, flågvet fra bygdene, som på en eller annen måte hadde fått et stipend for å gå på en katedralskole, endte på Universitetet i København og kunne meget vel ende som prest. Nikolai Bergeland var jo en sånn fyr. Hans far var bonde i Berkeland i Sogn, og hadde da kommet seg til Danmark og fått sønnen, hadde vært et flågvet fra bygden, hadde fått biskopens brev og anbefalingsbrev til å reise til København, og da kom da tilbake som Nikolai Bergeland. Altså, det ble en sosial mobilitet inn i eliten. Det var dyktighet som var betingelsen for å komme inn. Og på den måten ble jo embedsmannsveldet mye mer solid enn adelsveldet. For adelsveldet hadde jo vært prisgitt biologien, genetikken. Det er ikke sikkert at den en adelsmann gifter seg med nødvendigvis produserer smarte adelssønner. Men embedsmennene som måtte ha embedseksamen, de hadde jo det slik. Og de måtte også ha god embedseksamen. Unntagen for en gruppe, teologer, der det het karakteren immatures, som betyr at det var strøket. Der hadde man på Universitetet i København en særlig titel, det het immatures. Dog skikket til å tjenestegjøre i det nordlige Norge. Det var dette problemet med at Gud har en tendens til ikke å kalle prester til Kåfjord, liksom. I alle fall, så man må jo si at protestantismen i alle landene i Nord-Europa, så bidro jo reformasjonen til at kongemakten fikk tilgang til byråkrater. Og det at både den geistlige og den verdslige autoritet, veien gikk gjennom universitetene til embedseksamener, gjorde jo at du fikk det vi kan kalle et meritokrati. Altså en overklasse som begrunnet sin status med at de var flinke, og ikke med at de var fine. Og da får du en overgang fra sverdadel til tjenesteadel. Det er ikke lenger interessant at du er den 15. baronen av et eller annet slott på Jylland. Det som er interessant er jo at du har vært dyktig, og du får den nye tjenestadel som gjerne har blomstrede navn som Rosenkvist og Tordenskjold, og ikke sånne enkle adelsnavn som Bolt og Galtung, men det var Rosenkvist og Tordenskjold og sånne fine navn. De strør på seg med fine navn, de er jo oppkomlinger egentlig, men det er jo de som styrer riket. Det som da skjer er jo at i og med at genetikken, den eneste som da avhenger av, det er kongen. Oldenburgerne, de innførte jo eneveldet, men det betydde jo ikke at de var gløgge. Det var rimelig til dels tilbakestående folk som var konger. Men den dansk-norske staten gikk jo det ganske greit med, fordi at embedsverket styrte den. Det spilte ingen rolle om kongen var en total idiot. For embedsmennene styrte jo likevel. Og det er jo sånn det er den dag i Norge. Altså, du skal jo virkelig ha greie på detaljen i statsbudsjettet for å se forskjell på Kristin Halvorsen og Siv Jensen som finansminister.
Det er fordi at byråkratiet i Finansdepartementet er de som bestemmer. Og det er jo helt uavhengig av finansministerens emne og anlegg. Så det betyr jo også at folk kan velge hvem de vil. De har tross alt et embedsverk som gjennomfører tingene som står for en stabilitet i oppfatningen. Så dette betyr jo da at i alle de protestantiske landene så skapte protestantismen grunnlaget for byråkratiet. Og den kontinuiteten og troen på akademisk kompetanse som grunnlag for statsstyring er jo helt fundamental for det vi skal kalle det store moderniseringsprosjektet. Siste store tema er jo den kirkehistoriske betydningen av årsakene til selve demokratiseringen av Norge. Nå er 9.48. Jeg har lyst til å gi dere en 10 minutters pause til 10.08. Skal vi si? 10 minutter over 10. Jep. Kan noen rulle meg her? Ja, da er vi klar igjen da. Ser ut som folk er samlet. Skal vi sette oss der? Det systemet, den byråkratiserte staten, og vi kan kanskje til og med kalle det for den moderne staten, som oppstår i 1660 med eneveldets innførelse, det har jo da den fordelen som sagt at du får et kompetent byråkrati som sørger for stabilitet. Men det skjer jo litt på verden rundt Norge på dette tidspunktet. Vi kommer utover på 1700-tallet, så får vi jo opplysningsfilosofien, rasjonalismen, som begynner å gjøre seg gjeldende i sentraleuropa. Det faller jo da sammen med en merkelig konge, en oldenborger, som er vel det svakeste hodet som vi noen gang har hatt på tronen i noe nordisk land. Han satt på gulvet og lekte med tinnsoldater og var vel nærmest tilbakestående, ville vi vel kanskje si i våre dager. Han ble jo da en stakkars tysk prinsesse, kom hit til Norden for å være dronning, og oppdaget jo da at hennes mann var mildest talt ikke interessert i henne. Han var interessert i å leke med tinnsoldater. Og når han da var blitt kongen, så bestemte han, skulle han jo reise på statsbesøk. Dette var jo etter freden i Vestfalen, der alle europeiske stater hadde anerkjent for at hun hadde fått diplomati, så han måtte jo reise ned gjennom Tyskland for å markere sin rolle som tysk fyrste. Og man var jo veldig engstelig når de skulle sende denne mannen rundt. Man var redd for skandaler. Så man fant ut at man måtte ha en stab av byråkrater rundt kongen for å liksom dekke kongens noe merkverdige adferd. Det er jo veldig farlig å sende en sånn mann på statsbesøk. Og en av de tingene man rekrutterte, da var jo en tysk lege, som ble kongens livlege på denne turen, som het Struensee. Struensee var jo fra Tyskland, ikke fra Schleswig-Holstein. Han studerte ved et universitet i Tyskland, der opplysningsfilosofene Montesquieu og Rousseau og alle disse hadde vært undervist i. Og han greide å få et godt forhold til denne barnekongen, eller barnslige kongen, skal vi kanskje heller si, og få et tillitsforhold. For kongen ville ha han med seg til København etter turen, og der fikk han jo et godt forhold til kongen, og et enda bedre forhold til dronningen. Og Struensee ble jo da Danmark-Norges mektigste mann. Og når han skjønner hvilken makt han da hadde, og han tilsidesatte jo da toppbyråkratene i det kongelige kanseli, og begynte å styre på egen hånd etter den franske revolusjonen av opplysningsfilosofiens prinsipper, en av de tingene han gjorde var at han fylte universitetet i København med statsvitere som hadde studert de moderne demokratiske teoriene om folkesuvereniteten og alle disse tingene. De ble oppnemt under Struensee til universitetet i København. Og selv om Struensee ble styrtet etter ganske få år og ble halshugget med sløve øks fordi man oppdaget han i sengen til dronningen, så ble disse professorene som var ansatt ved universitetet i København, de fikk jo ikke sparken, for de var jo embedsmenn og satt til evig tid som embedsmenn. Og det var jo disse tyske professorene i statsrett som ble professorene til eidsvollsmennene. Embedsmennene på Eidsvoll.
det norske selskapet i København, som da utgjorde generasjoner, både de som studerte til juridisk embedseksamen og de som studerte til teologisk embedseksamen, de flokket seg til disse nye ideene fra Frankrike, som da ble forrettet på Universitetet i København, i en situasjon der det gamle embedsverket hadde tatt tilbake makten, struet seg var halshogget, men på universitetet fortsatte disse to ideene. Og drev det seg om to ting, drev det seg om folkesuvereniteten, og så drev det seg om en annen ting de var opptatt av, poteten. Poteten hadde jo kommet til Norge på 1600-tallet, men var stort sett bare dyrket på enkelte prestegårder. De som hadde stått for landbruksinnovasjonen i katolsk tid hadde jo vært klostrene. Men nå var det enkelte prester som var begynt å eksperimentere med landbruksprodukter. Men disse opplysningsfilosofene var opptatt av en veldig viktig ting som skilte nordmennene fra danskene i denne perioden. Nemlig det at kornavlingen i Norge er marginale, mens de er stabile i Danmark. Og helt siden vikingtiden har jo du hatt det problemet at i Norge så vekslet uår med kroner. Og uårene, når det var uår, så var det barkebrødstider og elendighet. Og når det var kroner, så var det veldig mye korn. Men altså, kornavlingen i Norge var marginale på grunn av teorien. Og dette førte jo da til at for eksempel i vikingtiden, så er jo det enkelte konger som har tilnavnet den gode. Håkon den gode, Magnus den gode, og så videre. Det at de fikk tilnavnet den gode, det var jo ikke basert på at de var spesielt snille, eller gikk rundt i skogen og kapet dådyrkalver på hodet, liksom. Det var jo basert på en overtro, nemlig overtroen om kongens lykke. Og det skjedde jo når en sånn konge døde, så talte bøndene hvor mange kroner det hadde vært i regjeringstiden i forhold til uår. Og hvis i kongens regjeringstid det stort sett hadde vært kroner, så ble det tilsvart en slags mana, en slags kraft som kongen utstrålte, som sikret gode avlinger. Og konger som fikk tilnavnet den gode etter sin død, det var jo fordi at det hadde vært mange kroner i deres regjeringstid. Altså troen på at kongelig blod hadde helbredende kraft, fordi at de var kronet og salvet av Gud, den troen gjorde seg gjeldende. For eksempel, dronning Elisabeth av England drev med håndspåleggelse og helbredelse ved bønn. Dronning Elisabeth den første, altså, ikke den andre. Og da den franske Bourbon-pretendenten, som hadde Bourbon-kongen etter den franske revolusjonen, hadde bodd i Paris, hadde bodd i eksil i Spania. I flere år i 1870 så fikk den første Bourbongeren lov til å besøke Frankrike som privatmann. Han var ganske fattig og tok inn på et billig havnehotell i Marseille. Når han våknet om morgenen i 1870-årene, så han ut, og satt han mumling på gaten utenfor. Og det var de kø av bønder fra Pyreneene, flere kvartaler der i gaten, med syk og skakke, som skulle ha håndspåleggelse av Bourbon-pretendenten for at kongens lykke utstråltes fra den gamle kongefamilien. Så denne troen på kongens lykke forteller et eller annet om marginalt landbruk høyt oppe i fjellet eller langt mot nord. Men i dansketiden, når eneveldet fikk orden på det, så ble denne onde sirkelen brutt. Fordi at i uår i Norge så var Danmark i stand til å forsyne Norge med korn. Og en av grunnene til at dansketiden var populær blant nordmenn, var jo det at den sikret jevn matforsyning. Dette førte jo da til at i disse opplysningsårene så hadde du en jevn tilgang av korn. Men en annen ting man var opptatt av, det var jo dette med at de skulle få bøndene til å sette poteter. For potetene, de gav jevne avlinger og sikret protein. Går vi tilbake fra før potetens tid, så kan vi gå på Universitetet i Bergen, har vi en samling av presteportretter fra 1600-tallet. Altså der presten med pipekrage står der med gjerne opp til flere kroner som han har hatt, og så en svær barneflokk rundt. Og denne barneflokken, der står noen av barna med palmer i hendene, og andre barna med leketøy i hendene. Og de som står med palmer i hendene, det er de barna som døde før de var 5 år. Og når du ser at halvparten av barneflokken i prestefamiliene står med palmer i hendene, så forteller jo deg et eller annet om hvilken, at til og med i prestefamiliene, så betydde uår at små barn døde. Poteten var jo strålende, da måtte de lage
kjeller og samle mos og lage tørre potetkjellere for at poteten skulle overvintre og så syte ny avling og sånn. Men det tok ikke noe særlig av på grunn av at du fikk disse danske kornavlingene. Og disse prestene som da hadde i grunnen ikke studert teologi noe særlig, de fikk stort sett elendig embedseksamen. Biskop Neumann i Bergen, han fikk vel karakteren non på Universitetet i København. For han hadde stort sett løpt på forelesningen i statsrett og ikke på forelesningen i exegese. Så disse opplysningsprestene, sånn som Nikolai Wergeland og presten Dahl i Eivindvik i Sogn, og sånne, de kom jo da for å utbre fra prekestolen. Ideene til den franske revolusjonen og om potetdyrking. Og da ble jo det sagt, og det var ikke sant at når presten hadde holdt en preken om søndagen om hvor nyttig det var å sette poteter og fore potetkjellene med mose, så satt jo liksom vestlandsbøndene rundt og flirte litt til han far. Han far, han taler mer om mose og potet enn om Moses og profeter, sa de. Så det, liksom, de var litt latterliggjort inntil Danmark og Norge ble involvert i Napoleonskrigen. Og da hadde jo slik at et av de mest bastante eneveldene i Europa ble alliert med den franske revolusjonen. Og den ugudelige Napoleon ble alliert med den kongen av Guds nåde i København. Fordi at engelskmennene hadde stjålet flåten vår, og da ble kongen litt sur. Og så allierte han seg med Napoleon. Og resultatet var jo at vi fikk en engelsk blokade, og vi fikk Terje Vigen, ikke sant? Kornforbindelsen til København røyk. Og da fikk jo du i tillegg uår i 1812, og plutselig ble poteten inn. Da skjønte man jo at for å unngå bakgrunnstider var poteten. Da begynte man å lytte til disse prestene. Eidsvollsforsamlingen fikk sin legitimitet. For eidsvollsmennene, hva var det de tenkte på? Det var ikke den franske revolusjonen. En av de viktigste tingene for dem det var hvordan å unngå et nytt 1812. Det forferdelige uår i 1812, det var virkelig tungt for dette. Og dette gjorde at disse prestene på Eidsvoll, rasjonalistene på Eidsvoll, hadde en viss folkelig støtte. For de fremstod som helter, de som hadde advart mot sultkatastrofen hvis kornforbindelsen sviktet, de fikk rett. Og dette ga jo disse opplysningsprestene en veldig makt. Men de som gjerne ønsket å gå i kirken for å høre Guds ord, de var jo ikke fullt så begeistret. Og dette førte jo til at det var en annen ting som prestene vernet om, og embedsmennene vernet om. Det var jo at næringslivet skulle være kontrollert av byråkratiet. Du kunne ikke opprette bedrift i Norge, men du måtte ha kongelig privilegium for å opprette næringsvirksomhet. Du måtte altså søke til København for å få lov å opprette næringsvirksomhet. Og sånn her, når du da lærte bøndene å bli driftige og fortalte at det var viktig at de bygde moderne metoder og sånt, da ble det jo veldig naturlig at folk som ville gjerne bruke moderne metoder, men de ville gjerne også høre Guds ord i kirken i stedet for opplysninger. De ville heller at man skulle ha landbruksskoler og sånne ting, men i stedet for. Og dette var jo grunnlaget for den haugianske bevegelsen. Haugianerne stod jo for to ting. De stod jo for at hvem som helst skulle kunne predike utifra Bibelen. Men i tillegg så stod de for fri næringsdannelse. De ønsket at de kongelige privilegiene skulle oppheves, og at alle skulle danne egen næringsvirksomhet. Og Hans Nielsen Hauge var jo det vi vil kalle for en superentreprenør. Han var vel egentlig, hvis han hadde vært levd i våre dager, så ville han vel fått diagnosen ADHD. For når han løpte fra sted til sted, mens han strikket under joggeturen, da må jo det være unektelige tegn på at fyren var hyperaktiv. Men han reiste jo rundt og startet saltkokerier og i strid med loven. Og han prediket Guds ord. Ja, han, ifølge konventikkelplakaten så hadde han jo lov til å ha husmøter. Men det var jo bare slik at det kom så mange folk på garen at det var ikke plass på kjøkkenet, slik at de måtte flytte forsamlingen til låven. Og når da hele bygda kom på låven for å høre Hans Nielsen Hauge tale, så kom jo lensmannen og sa at dette er et offentlig møte, det strider mot konventikkelplakaten. Og Hans Nielsen Hauge ble jo arrestert og satt på slaveri på Akershus som straffange.
inntil svensken angrep Norge i 1812. Da var det plutselig bruk for, fikk du krigsøkonomi, og du fikk bruk for å forsyne den norske herren med nok mat. Og da slapp Hans Nilsen Hauge ut av fengsel for at han skulle sørge for å hjelpe til med krigsøkonomien. Og det gjorde han jo. Når krigen vel var over, og det frie Norge var etablert, og Eidsvollsgrunnloven var vedtatt i 17. mai 1814, så arresterte man like godt Hans Nilsen Hauge på ny, for da hadde ikke man bruk for han lenger. Og lille julaften 1814, altså etter at vi hadde fått både 17. mai-grunnloven og novembergrunnloven, med alle rettigheter om religionsfrihet og ytringsfrihet og forsamlingsfrihet og alt det der, så dømte man jo da Hans Nilsen Hauge til en millionbot for å ha brutt konventikkelplakaten. Nå er det jo litt interessant at det var jo en del bønder på Eidsvoll. Men det var ikke de stolte norske odelsbøndene fra Bjørnstjerne Bjørnsons bondefortellinger, altså. De lignet mye mer de bonderepresentantene på bøndene som beskrives i Amalie Skram, Hellemyrsfolket. Rimelig fordrukne og drakk utrolig menn av brennevin. De lå stort sett på låven på Eidsvoll og drakk brennevin, og undertegnet grunnloven med en X. De kunne ikke lese og skrive. Det var faktisk bare tre bønder som tok ordet på Eidsvoll. Og alle tre var haugianere, og de drakk ikke. Disse tre haugianerne, når de talte, så talte de ikke mot konventikkelplakaten, men de talte for fri næringsdannelse. Og de forretningsmennene på Eidsvoll, som var den nest største gruppen etter embetsmennene, de var jo alle sammen drev virksomhet under kongelig privilegiebrev, og de ønsket jo ikke at bøndene skulle begynne å konkurrere med virksomhet. Så det, haugianerne var likevel så taleføre, disse tre, at i komiteen så ble det et kompromiss. Og da vedtok Eidsvollsforsamlingen å skrive inn i grunnloven at der skal ikke utstedes nye privilegier. Man tror, de gamle privilegiene skulle bestå, men ingen nye privilegier skulle utstedes. Det brøt jo da Stortinget allerede to år etter grunnloven. I 1816 så vedtok Stortinget at Nessekongen i Lofoten skulle få handelsprivilegier i forhold til fiskerne. Altså Stortinget brøt grunnloven allerede to år etter grunnloven var skapt, når de vedtok den nye Lofotloven. Men ikke bare det. Stortinget neglisjerte stort sett hele grunnloven i 50 år. Det som sto i lovboken, den røde boken som heter Norges lover, det var jo selvfølgelig stod grunnloven i Norges lover, men det som sto der var jo alle forordningene. Og de fleste forordningene var jo da eneveldige danske dekreter fra kongen i København. Og når Stortinget ikke hadde fjernet en lov, så sto den jo i loven. Ja, dere som kirkeverger vet jo at hvis dere går inn i Norges lover, den eldste loven som står i Norges lover i dag, er faktisk en kongelig dekret fra 1665. Nemlig dekret om hvor lenge lik skal ligge før de begraves. Det var i hvert fall sist jeg leste Norges lover, så sto det dekret i lovsamlingen fremdeles. Og det betyr jo at vi hadde en lovsamling som var fylt av eneveldige danske dekreter, og så hadde vi en grunnlov som var ganske liberal. Men det førte jo til at embedsmennene, de styrte jo etter lovboken, ikke etter grunnloven. Og derfor ble Hans Nilsen Hauge dømt for å ha forbrutt seg på konventikkelplakaten lille julaften 1814. Og dette fortsatte jo, fordi at når Asbjørn Kloster i 1830-årene begynte totalavholdsbevegelsen i Stavanger. Og når Kleng Persson reiste rundt på bygdene og snakket om utvandring til Amerika, så vet vi nøyaktig om reiseruten deres. Vi vet nøyaktig når de talte. Vi vet hvor mange som var til stede. Vi vet når de forlot bygda. Vi har en fullstendig oversikt over reiseruten deres. Og det er ikke fordi at Asbjørn Kloster og driver reisedagbok. Men det er jo fordi at lensmennene lå spanet på dem. Fordi at de hadde jo den frekkhet at de innkalte til folkemøter uten å meddele myndigheten eller søke myndighetens tillatelse. Og nå var det riktig nok sikkert i 1842 så opphevet Stortinget konventikkelplakaten. Men altså, dette bruddet på enhver idé om religionsfrihet, det ble jo da opphevet først i 1842. Men det var ikke før i 1861, altså når grunnloven var nesten 50 år gammel, at Stortinget vedtok en lov om forsamlingsfrihet. At folk kunne danne organisasjoner
uten å søke myndighetenes tillatelse. Og da vedtok man også lover om næringsfrihet, det som haugianerne hadde kjempet for. Og dette her førte jo da til at det vi ser da, som skjer når man får opphevet, man får fri organisasjonsdannelse i Norge, altså 50 år etter at grunnloven er vedtatt. Og vi ser på hvem det var da som dannet organisasjonen. Jo da, vi får Røde Kors ble etablert i Norge, og vi får en del idrettslag og skytterlag og sånt. Men den store mengden organisasjoner som ble dannet min eneste gang, det er misjonsforeninger. Det oppstår misjonsforeninger over hele landet. 80% av disse som etablerer organisasjon, når organisasjonsfriheten kommer, det er misjonsforeninger. Det er altså det er som en trykkoker som liksom tar lokk av en trykkoker og slipper stimen ut. Så, og det er jo ikke bare misjonsforeninger, men de etablerer jo Norges første fagforening. Gruvarbeidere, haugianske gruvarbeidere i Dalarna i Rogaland, de etablerer den første norske fagforeningen, ble etablert av haugianere. Og det er jo ikke bare menigheter de etablerer, det er jo næringer og det er forsikringsselskaper, gjensidige forsikringsselskaper, bygdekasser, forsikringsbygdekasser. Alt dette dukker opp, og veldig mye av det er på grunnlag av de kristne legfolkene som kommer inn. Og dette er jo da på en måte arven etter haugianismen, at de lover undertrykte ble mer og mer sint. De vet, du fikk flertall av bønder på et par storting i 1830-årene, og så fikk du flertall av bønder på Stortinget i 1860-årene. Og dette dannet jo grunnlaget henholdsvis for formannskapsloven i 1837, og grunnlaget for organisasjonsfriheten i 1860-årene. Det var disse to bølgene av bondestorting som da skapte dette. Og de som da presset på, det var faktisk de kristne legfolkene som gikk i bresjen. Og da får du en veldig viktig forutsetning for det moderne demokratiet, nemlig utviklingen av et sivilsamfunn. Det vi kaller frivillige organisasjoner i dag. Og politiske partier er jo ikke noe annet enn frivillige organisasjoner. Men i tillegg så begynte man jo en guerillavirksomhet. Stortinget vedtok i 1853 med virkning fra 1855. Det tok ikke så lang tid å innføre lover lenger, for man hadde ikke behov for å lage IT-systemer den gangen. Så innførte man da lov om allmueskoler på landsbygda. Og loven om allmueskolene på landsbygda, det førte jo da til at du fikk et behov for videreutdannelse, altså sekundærundervisning. Altså realskole, gymnas, som vi vil si. Og det fantes jo ikke. Så hvis en bygdungdom ville gå på videregående skole, så måtte han søke biskoppen om å få lov å komme inn på en katedralskole i Bergen, eller Kristiania, eller Stavanger, eller Trondheim. Så det var veldig lite sekundærutdannelse ut og gikk. Og da bygget man jo da sin egen sekundærutdannelse. Utover på 1860-tallet og 70-tallet så fikk man folkehøgskolene, både de kristne og de mindre kristne, de grundtvigianske. Så fikk man landbruksskolene, som var veldig viktige. Og man fikk, hvis man ser på pensummet på folkehøgskolene når de begynte i 1860-årene, så ikke det er sånn leik og lott for ungdom som er ferdig med gymnasium skal finne seg sjel, og sånn tar dramalinjen på Romerike Folkehøyskole og sånt, eller musikklinjen et eller annet sted, eller fjellklatringslinjen i Sogndal, eller hva det nå finner på i dag. Det er det det var, jeg fant det fra min bestefars sine bøker. Det var hele den klassiske litteraturen. Det var hele latinpensummet. Det var Cæsars Gallakrigen og Ciceros taler og statsrett og det hele. Alt det man lærte på katedralskolen på latin, det leste man på folkehøyskolen i dansk oversettelse. Så man hadde hele latinskolens pensum på folkehøyskolen i dansk oversettelse. Man skulle slippe å lese latin. Og det betyr jo at når den tredje bondestortinget kommer i 1882, så begynner bøndene for første gang å tale mot embedsmennene, på linje med embedsmennene, for de hadde den samme grunnkunnskapen. Folkeflokken, bondeflokken i 1830 og 1860 hadde vært styrt av Ueland og Jåbæk. Når Jåbæk og Ueland talte, så reiste bøndene seg og stemte med dem. Men i det som da ble venstrefolk i 1880-årene, det var jo som innførte parlamentarismen, det var jo da en velskolert bonderepresentasjon.
Og da fikk du for første gang, og alltid etterpå siden, hatt et flertall av folk i Stortinget som ikke hadde embedseksamen og ikke tilhørte embedsmannsgruppen. Da er liksom embedsmennens tak, for eksempel, og du får demokratiet som et korrektiv til embedsbyråkratiet. Embedsbyråkratiet ruler jo fremdeles. Vi er fremdeles en embedsmannsstat i Norge. Men vi har et folkelig demokrati basert i frivillige organisasjoner og politiske partier som utgjør en motvekt mot embedsverket. Og denne balansen mellom embedsverket og det folkelige demokratiet som karakteriserer de nordiske land. Og det ble altså på 1800-tallet båret frem av legfolket. I tillegg så kan man jo spørre hvorfor ga man etter? Hvorfor benyttet de ikke maktapparatet makten sin? For eksempel ved å nekte utvide stemmeretten. Man kunne jo prøvd å begrense stemmeretten, eller holde stemmeretten begrenset, for dermed å sikre at embedsmennene hadde en større andel av velgerne enn de hadde i befolkningen. Jo, det hadde sammenheng med en annen religiøs ting. Og det hadde sammenheng med, også med Terje Vigen, men ikke med at han ble stoppet av engelskmennene, men det at han havnet i prisonen i England. En rekke norske sjøfolk under Napoleonskrigene, de var både folk som var mannskap på kaperskip, altså sjørøverskip som vi utrustet for å plyndre engelske handelsskip, men det var også folk som hadde prøvd å reise til Danmark med korn, sånn som Terje Vigen, som ble da tatt av engelske krigsskip og ført som krigsfanger til Skottland. Og der ble de jo satt til å hugge stein og restaurere slott, og de hadde det i grunnen ganske vondt og vanskelig. Det var ikke gøy å være krigsfange under Napoleonskrigene. Men det var én gruppe engelskmenn som var krigsmotstandere, og det var kvekerne. Og kvekerne, de så det som sin kristne plikt å hjelpe de arme krigsfangene. Så de kom med mat til dem og hjalp dem så godt de kunne. Kvekerne var jo da prinsipielle kristne pasifister. De var motstandere av all krig, og de så det som sin plikt å hjelpe krigsfanger. Det er en verden uten et Røde Kors, og kvekerne kom inn der, og de hadde jo med seg sin tro. Og en god del av disse folka som hadde vært sjøfolk, og veldig mange av dem kom fra områder som hadde hatt utenlandskontakt før, sånn som Karmøy og Lista. Der hadde det nemlig vært en veldig stor immigrasjon allerede på 1600-tallet til Nederlandene i forbindelse med tømmerhandel. Og de hadde da også vært sjøfolk, og det var veldig mange fra Lista og Skarmøy som satt i prison i England. Og der ble de også grepet av kvekernes tro. Noen av dem kom tilbake fra fengselet i England etter krig, Napoleonskrigen var over, og var blitt kvekere. Så det dukket opp kvekermenigheter på Vestlandet. Ja, til og med i Røldal var inn på en tredjedel av befolkningen av menigheten kvekere. Og da får du den første frimenigheten i Norge. Altså menigheter som ikke er del av statskirken. Dette er eldre enn metodister og baptister, som kommer senere. Kvekerne er de første som kommer. Men det er jo også en ganske ekstrem retning. Og de konfronterer jo embedsstaten på to områder. I likhet med haugianerne, så er de også for fri næringsdannelse. De mener, de er jo en slags kristne anarkister. De mener jo at staten ikke har noen ting med hvilken virksomhet vår Herre gir deg beskjed om å gjøre, så skal du gjøre det. Men det andre som er enda mer provoserende på embedsstaten, er jo at de tror ikke på prester. Kvekerne har ikke prester. De sitter jo i kvekertempelet sitt og ser på hverandre, og hvis ingen av dem blir beåndet, så går de stille hjem på sånne. De har ikke behov for noe presteskap. Og det er klart at da rammer jo de både kjøpmennene, som er opptatt av å bevare sine privilegiebrev, og så rammer de prestene, fordi de tror ikke på prester. Og dette her fører jo dem i konfrontasjon med sogneprester over hele riket. Og det hele begynner jo da med den første immigrasjonen til Amerika, jo i sammenheng med at det er en liten barn som dør i en kvekerfamilie i Stavanger, og faren går til sognepresten, eller det ville jo vært kirkevergen i våre dager, og ber om at barnet skal begraves i kristen jord. Og sognepresten sier det helt i orden, men jeg vil begrave ham etter luthersk rituale. Og kvekerne sier vi vil gjerne begrave barnet etter vårt rituale. Og sier sognepresten, det kan dere gjerne gjøre, men derfor dere gjør det utenfor vigslet jord. Og dette provoserte kvekermenigheten så mye at de sendte Klang Persson over til Amerika, for å se om det var mulighet til å komme seg til Amerika. Og det var denne fornærmelsen fra sognepresten som gjorde at restaurasjonen reiste over til Amerika med de første norske migrantene. I Røldal
så forsvant en tredjedel av befolkningen. For alle kvekene i Røldal forlot bygda for resten av Amerika. Og det var en voldsom, i første immigrasjonen til Amerika, var nettopp av folk som hadde fått nok av det prestestyrte norske kirken. Det var altså det som vi i dag ville kalle indremisjonsfolk, men det var også folk fra frimenigheter som utgjorde den første bølgen, særlig de som reiste før den amerikanske borgerkrigen. Der var det en overvekt av folk som forsvant. Men det er klart at når sognepresten i Røldal oppdaget at en tredjedel av menigheten hans bare forsvant, så begynte han å bli bekymret, for kunne jo tenke seg at kirkedepartementet ville finne ut at det kanskje ikke var behov for sognepresten i Røldal. Og så den gangen var man bekymret for strukturrasjonalisering i det kommune-Norge. Dette begynte jo å bli vanskelig. Det var jo faktisk slik at hvis vi ser på den totale immigrasjonen i europeisk sammenheng, så det er Irland som er på førsteplass når det gjelder prosent av 1850-befolkningen som forlater landet for USA. Så er Irland på førsteplass. Men på andreplass kommer Norge. Det er altså bare ett land som har en større andel av befolkningen. Vi mister en tredjedel av befolkningen i Amerika. Og i dag bor det flere norsk-amerikanere i Amerika enn bor nordmenn i Norge. Altså, poenget her er jo at vi har ikke nok en ganske stor immigrasjonsrate. Det var ganske mange som kom tilbake igjen. Men min hovedpoeng er jo at det ble oppfattet av embetsmenn og makthaverne at utfordringen til Amerika ble en trussel. Amerikanerne sier jo litt arrogant at det europeerne gjorde var «voting with their feet». De vendte Norge ryggen i forakt. Og sa at nei, vi vil ikke være med på dette lenger. Vi vil ikke bli undertrykt av prestene lenger. Så det er jo noen som sier at opphevelsen av konventikkelplakaten og tillatelsen av kristne legemannsorganisasjoner hadde rett og slett bare et forsøk for å demme opp for utfordringen til Amerika. At det var dette som kom inn i bildet. Og det førte jo også til at når da de nye retningene kom fra England, og de frikirkelige retningene i Norge kom jo i hovedsak fra England. Det var metodister fra England, det var baptister fra England. Ja, Frelsesarmeen kom fra England. Som en retning av metodismen som på en måte ble innført i Norge. Og så kom jo den lutherske frikirken til Norge fra Amerika. Man hadde vendt seg til å velge sine egne prester, sine egne lutherske prester i Amerika. Og så var det noen i Norge som hadde lyst til å velge sine egne prester i Norge også. Og så fikk du den lutherske frikirken som ble reimportert fra USA. Vi reiste til Amerika og lærte oss til å velge prestene våre selv, og så sendte vi kom den ideen tilbake til den lutherske frikirken. Så alle disse organisasjonene som kom opp, de ble jo da sittende. Men man visste man ikke hvordan skulle forholde seg til metodister og baptister og frikirker og alt dette her. Det er ikke sånn som i dag at liksom, du har et kristelig folkeparti som har liksom en fri menighetsavdeling og en indre misjonsavdeling. Men du, den gangen visste man ikke hvordan man skulle forholde seg til disse metodistene. Og man hadde jo da en arbeiderbevegelse som dukket opp da etter at du fikk allmenn stemmerett i Norge i 1898. Så fikk du allmenn stemmerett, og da får jo du allerede ved valget i 1903, så ble jo Arbeiderpartiet representert med tre representanter på Stortinget. De dukker opp. Og i 1887 så har jo Arbeiderpartiet blitt dannet nede i Arendal. Det var jo et merkelig sted for et sosialdemokratisk parti til å bli dannet nede på den mørke kystrima. For i all verden var det man dannet nede i Arendal av alle steder. Hvis man ser på Arbeiderpartiets konstituerende landsmøte, så består det av den sosialdemokratiske foreningen i Kristiania, den sosialdemokratiske foreningen i Bergen, og 11 metodistmenigheter fra Aust-Agder og Telemark. Dette var jo fordi at man hadde et fellesskap i avholdssaken. Man var opptatt av avholdssaken, og frimenighetene var særs opptatt av avholdssaken. Og de følte jo at Moderate Venstre, som var det religiøse partiet, det var totalt dominert av Indremisjonen, og de følte seg ikke hjemme i Moderate Venstre. Og Venstre bestod jo av Bjørnstein Bjørnson og andre ateister. Og Høyre var til for de høykirkelige. De som går i Holmenkoll kapell for å få et glimt av kongefamilien hver påske. Uh, uh, uh,
Så disse metodistene og baptistene visste ikke hvor de... For de hadde ikke noe hjemsted. Så de søkte da inn mot den nye folkelige bevegelsen. Det er for øvrig noe som skjedde i England også. I Wales, der du hadde mye baptister og frimenigheter. Det ble jo et stronghold for British Labour. Men disse arbeiderne som organiserte kullgruvearbeiderne, de var jo også frikirkelige. Så Tony Blair, når han ble statsminister i England, ble leder av Labour. Før han ble leder av Labour, så var han leder for metodistfraksjonen i Labour. Og jeg ser jo, nå får jeg en liten munter aside til dette, at jeg ser jo at Jonas Gahr Støre driver på å reise rundt i metodistmenigheter i Oslo. Så denne her forbindelsen mellom arbeiderbevegelsen, avholdsbevegelsen og frimenighetene, det er noe som skjer da i de første årene. Og derfor er jo det sånn at frem til 1912, så hadde jo Arbeiderpartiet en personlig kristen person, Alfred Eriksen, som var sogneprest i en læstadiansk menighet i Lofoten, som leder for Arbeiderpartiet. Arbeiderpartiets første parlamentariske leder var altså en sogneprest i en læstadiansk menighet. Så kan man jo si at Arbeiderpartiet hadde ganske mange ugudelige ledere i mellomtiden. Slik at Jonas Gahr Støre er jo den første personlige kristne Arbeiderpartileder etter 1912. Men man forente seg på ett område, nemlig i sosialpolitikken. Og sosialpolitikken, som den er grunnlaget for velferdsstaten, der sto jo de kristne bevegelsene og arbeiderbevegelsen samlet. Og det som var samlingspunktet, det var totalavholdsbevegelsen. Altså både arbeiderlederne, som Gerhardsen og Tranmæl, og Indremisjonen, var totalavholdsfolk. Og de argumenterte jo ikke bare med at alkohol var en synd, sånn som man ville gjort hvis man tenkte katolsk, men man argumenterte jo med at det var en sosial katastrofe. Når mannen drakk, så var det forferdelig for familien. Det var altså familiepolitikken som blir skapt i avholdsbevegelsen. Og dette å bekjempe alkohol, det var en veldig, veldig viktig sak. Venstrefolkene, derimot, de var opptatt av rettigheter. Og liksom sikre barns rettigheter og den typen ting. Men de kristne legemannsbevegelsene og arbeiderbevegelsen, de var opptatt av at du skulle unngå sosial nød. Og dermed kom jo Frelsesarmeen med sine slumsøstre til å være et sånt merkelig bindeledd. Det ble på en måte Frelsesarmeen som reiste rundt i fattigbydelen i Oslo og muntret folk med hornmusikk og hadde julebøsser og sånt. Så det er jo liksom slik at selv når Håkon Lie var allmektig hersker og Arbeiderpartiet var fullstendig hegemonisk på 50-tallet, så kom det jo aldri på tale å kaste Frelsesarmeen ut fra valglokalet. Der står jo de fremdeles ved hvert eneste valglokale og tar imot penger fra velgerne. For Frelsesarmeen er en sånn forbindelse mellom arbeiderbevegelsen og kristenfolket. Så denne her sosialpolitiske engasjementet og dannelsen av skal vi si, velferdslover, det ser vi over hele Europa at det var to partigrupperinger som innfører velferdsstat. Det sosialdemokratiske partiet og det kristeligdemokratiske partiet. Altså velferdsstaten i Tyskland var innført av kristeligdemokraterne. Velferdsstaten i Norden, altså rettighetsbasert velferd, jeg tenker ikke på forsikringsbaserte ordninger, det har også konservativ og liberal innført. Men rettighetsbasert velferd, den er innført av kristendemokrater og sosialdemokrater. Så i denne her oppdagelsen av sosialpolitikken som felt, det er jo da den viktigste grunnen. Så jeg vil jo påstå at kristenfolket er en drivkraft både i etableringen av et levende sivilsamfunn og etableringen av sosialpolitikken, som er grunnlaget for velferden vår. I begge tilfeller er de kristne legemannsførsler undervurdert. Og så kan man jo si at etter den andre verdenskrig så har det jo ikke vært akkurat den store storhetstiden for de gamle store folkebevegelsene. For nå er jo både målrørsler og avholdsrørsler og kristenfolket blitt opptatt av juristerei. Man er blitt opptatt av å beskytte seg. Og i det øyeblikket man begynner å beskytte seg etter loven, så glemmer man misjonsbefalingen. Så derfor får vi liksom folkeavstemninger om
om det skal være tillatt å skjenke alkohol på turisthotellet. Liksom omtrent om franske turister står i fare for å skulle ødelegge det norske folkesjelet. Så får man skolekrins folkeavstemninger om målvalg i skolen, ikke sant? Og så får vi også en bevegelse, som ble, en kristen bevegelse, som blir mye mer innadvendt, og som blir opptatt av å markere sin kristenhet fremfor å gå ut og misjonere. Jeg vil påstå at i de første 100 årene etter 1860, så var det norske kristenfolket opptatt av tolleren der ved døren. Men etter 1945 har man i stigende grad begynt å ligne på fariseren fremfor alteret. Og det faller jo sammen med frafallet i kirkegangen og tomme kirker og så videre. Tolleren er ikke interessert i å høre fariseren stå og sole seg i glansen på første benk. Så får vi jo se om dette kirkevalget har vært et tollernes kirkevalg eller et fariserernes kirkevalg. Kan jo tyde på at fariserpartiet tapte og tollerpartiet vant. Men det er jo likevel dette her med de gamle vestnorske folkebevegelsen som vi kjenner inn i sjela vi som vestlending, og ser på det forfallet som har gitt. Jeg sier i et intervju til Vårt Land til journalisten at noe av det som jeg har reagert på i min levetid når det gjelder kristenfolk demokratiske forfall, det er jo dette med opp som en løve, ned som en skinnfellstrategi. Først begynner det med Hallesby. Udøpte barn havner rett i helvete, det er ifølge Bibelens ord. Bibelens ord sier man, tre år så er det blitt pinlig, dette var ned. Fraskilte kan ikke giftes i kirken. Prinsesse Astrid skal ikke giftes av biskop Svebo. Bibelens ord. Ja, i dag vil jo en tredjedel av presten i den norske kirken ikke kunne gjengiftes. Bom. Kvinner skal tie i forsamlingen. Bibelens ord. Så er det jo dette at oppe i Lofoten så var det slik at Gud ikke greide å kalle noen mann. Så det var bare Ingrid Bjerkås som var villig til å ta embete. Og nå er preses i den norske kirken kvinne. Altså opp som en løve, Bibelens ord, ned som en skinnfell. Og nå er det homosaken opp som en løve, og så er vel skinnfell i ferd med å dale nå. Så poenget er jo det at denne her bibelargumentasjonen som har vært brukt som et veldig kraftig middel mot de herskende klasser. Det er blitt en sånn beskyttelsesargumentasjon som blir pinlig når i øyeblikket man må oppgi skansene. For hver gang man bruker Bibelens autoritet på en skanse man bør oppgjøre, så er man ikke klar over at man svekker Bibelen. Og i min generasjon med akademikere, så begynner jo kristenfolk å bli ganske komisk. Det er en ting å svelge kameler i forhold til et partiprogram. Men det å svelge kameler i forhold til det man hevder en hellig skrift, det begynner jo å bli litt merkelig. Og jeg tror at det er denne politikken som for så vidt har hindret at kristenfolket har blitt den demokratiske kraften i det moderne samfunnet som de kunne blitt. Men når jeg nå ser, ikke sant, at den kristne humanismen reiser seg i flyktningespørsmålet, så blir jeg ganske stolt. Og jeg har jo blant de medlemmer av statskirken som rett ofte, hver gang løven blir en skinnfell, er fristet til å melde meg ut av statskirka. Og så skal jeg fortelle dere historien om hvorfor jeg ikke meldte meg ut. Og det hadde jo sammenheng med en enkel episode. Biskop Aarflot, som på ingen måte kan karakteriseres som en liberal teolog, han hadde laget sånne små korsvandringer i Oslo når han var biskop i Oslo. Og da var det en eller annen sånn løve-skinnfell-situasjon som hadde irritert meg grenseløst, og jeg var nærmest på vei til å skrive utmeldingsbrev. Så kom jeg ned på Karl Johan, og han hadde en sånn liten korsvandring med et lite alter, og der sto jo biskopen i fullt ornat, og talte til forbipasserende på Karl Johan. Og det sto jo en flokk rundt og hørte på Oslo-biskopen. Det er klart at Oslo-biskopen i fullt ornat foran et enkelt lite alter midt på gaten, det var ikke oppmerksomhet. Men så kom en av de forbi som livet har fattet hardt med, en narkoman. Og han begynte å hekle biskopen, begynte å rope med tilrop. Så Aarflot avbrøt lille andakten sin og gikk bort og snakket med ham. Og det ble utviklet til en samtale.
Men denne karen ble bare sintere og sintere. Og til slutt så spyttet han opp i ansiktet på Aaflot. Aaflot fortsatte å snakke enkelt. Så sto der med liksom, spyttet rente nedover messehakelet hans. Ikke sant? Og mannen spyttet på han en gang til, og så gikk han sin vei i raseri. Altså han oppnådde ingenting. Aaflot i den situasjonen. Men han sto der, og han tok imot, altså, uten å rope etter politi, uten å rope etter, uten at sikkerhetsvakter kom ryddet unna. Han bare sto der. Da slo det inn i hodet på meg. Ekke homo. Se dette mennesket. Og det er jo liksom, når man da går ut i hverdagen, sånn som Kirkens Bymisjon gjør i dag, så har det noe for seg, altså. Da er det er sånne tendenser. Kirkens, altså, det at man går ut i internasjonalt nødarbeid, det at man ser at Hareide står skulder med Lysbakken i å være det mest progressive kreftene for å akseptere at flyktninger er medmennesker. Det er sånne positive ting i tiden som gjør at en kanskje ser en ny vår på at kristendommen på ny kan bli en viktig kraft i det norske demokratiet. Men man har forspilt noen år etter 2. verdenskrig, der vi har fått veltet oss i oppgangstider, og der veldig mange nordmenn, også andre enn kristenfolket, har vært seg selv nok i veldig store deler av tiden. Så jeg ser litt lys på fremtiden. Jeg synes det ser gode tendenser da. Det å være ydmyk og samtidig være aggressiv, og det å komme folk i møte og møte tollerne og ikke være så opptatt av fariseere, det tar jeg veldig stor tro på. Og kirkevelgene, ja, dere vil alltid være mellom marken og veien, men lykke til.